Nej. Det er bare, at jeg nu kan til slut. Der er 10 gange også med. Vi har gått 700 høydemeter snart. Halvveis. Det er et hardt liv. Ja, det er et knallhardt liv. Her oppe du kommer fra. Ja, nå er det litt rett inn som står for det. Da er vi på glittertid. Klokka er 7:55, solen går ned om 20 minutter, så vi må komme oss hjem. Ja, det er rart nede. Ja, det er ikke så mye annet enn hvitt å se her oppe, så. Sånn ser det ut. Isøde, og snøøde. Ja. Da klarte vi det. Sannelig. Kort oppsummert så var det to fjelltopper, to Norges høyeste fjelltopper. Det er sammen 3400 høydemeter, cirka. 34 kilometer. Ja. 8,5 timer effektiv ganger. 10 timer og 40 minutter med pause. Vi kom fram cirka 10:50. Som dere ser så er det mørkt. Og nå er det store skavet og stund som står på tur. Ja, skal ta den rett opp på bordet her nå.